Hei, jeg heter Eirik og skal nå gi dere et lite innblikk i hvordan resultatene i de diagnostiske oppgavene kan brukes til å analysere elevenes misoppfatninger innenfor algebra. Her ser dere resultatene til en av mine elever. Du ser score, feil, sjekk og tid per kapittel. Sidene har navn etter hva hovedtanken bak oppgaven er. For denne eleven vil jeg se litt nærmere på de sidene hvor det er lavest score. Jeg går inn i læremiddelet for å se hva eleven har svart. Her kan man se at eleven har svart feil på oppgaver hvor bokstavuttrykk skal trekkes sammen. Eleven trekker sammen ulike bokstaver og forstår ikke at det er et gangetegn mellom tall og bokstav. På neste side ser vi at dette er et gjennomgående problem. Her trengs det ekstra oppfølging og mer tid på å forstå hva en variabel er.